I februar i år var sykehustomten på Brakreia en oversvømt anleggsplass etter voldsom nedbør, flom og stormflo. Omfattende tiltak har tillagt tomten, og en bygrop er gravd ut. Peling og arbeidene med kjeller er godt i rute. I bunnen av byggegropen er det støpt et arbeidsdekke. Det må til for å bære de tunge maskinene som nå er satt inn i arbeidet med å bygge kjeller under deler av sykehuset. Menn og maskiner kan nå arbeide trygt og effektivt. Tykke stålere sveises sammen for å brukes i pelearbeidet. Rørene presses ned i grunnen, helt ned til fast fjell. Så føres det ned stålkjerner, og det fylles på med betong. I den delen av sykehuset som bygges nå, skal det føres ned 350 peler, så sykehuset står fjellstøtt. Pelingen startet i øst, nærmest Lier, og nærmer seg nå byggegropens vestlige del mot Drammen. I den delen der pelingen er gjennomført, støpes en solid og vanntett bunnplate. Toppmoderne verktøy og byggemetoder er tatt i bruk. Bygd opp, da. Så det er bedre å vise på denne enn på en 2D-tegning. Ja, ja. For her kan du vri i alle retninger. Men trenger du denne kiosken ned etter hvert, eller? Eller noe annet av det? Ja, den plutselig skal med. Du har løftet den ned. Ja. Samtidig reises forskalingen til kjellerveggen, som får en vanntett membran på utsiden mot spuntveggen. Og Arnstein Hodne og Magnar Hartz i prosjektledelsen kan garantere at det nye sykehuset står tørt og støtt.